Dette er Fortnite Joke, og velkommen til en ny video. Nå skal jeg vise dere Ultimate Team-laget mitt på FIFA 19. Let's go! Her har vi laget. Nå har vi gode spillere. Eller på benken. Jeg har også høyere rate på reserve da, og andre spillere. Kjør med. Sier så dere annet lag. Det er Molde-laget mitt. Så tar jeg SPC da. Ja, 1,83 her, og 1,68 på andre laget. Ja. Men takk for at du så på Fortnite Joke, og velkommen til neste stream eller video. Bye bye.